Altså, sommeren uten menn handler om å bli forlatt og andre gleder. Sommeren uten menn handler jo om grunnleggende å bli avvist. Avvist på det mest sårbare, som er deg. Kort fortalt handler sommeren uten menn om Mia, som blir forlatt av mannen sin til fordel for en yngre dame. Hun går rett i kjelleren, blir innlagt på sykehus med psykose, kommer ut, reiser hjem til mor si, prøver å finne ut hvem hun er etter denne krisen. Og i det så skriver jo Siri Hustvedt om kvinner og, som da føler i denne klisjéhistorien, mann går fra meg midt i livet, at de plutselig blir satt i en rolle de ikke ønsker å ha. De setter seg i en situasjon hvor de, slik jeg leser henne, gjør seg mer sårbare og svake enn det de egentlig er. Noe annet jeg liker veldig godt med Siri Hustvedt er at hun stiller spørsmål med rollene våre, eller hva roller vi spiller. Hvorfor oppfatter vi en ting annerledes for da at den eller den personen sier det eller fører det fram? Det er helt fantastisk å jobbe med Herborg Kråkevik og Marit Dahl Sæther og Birgitte Victoria Svendsen. Det er kjempegøy, for de er veldig, veldig forskjellige. Og de bringer så mye forskjellig til bords, men de er lekende, intelligente, spørrende. Og Victoria er et sånt vidunderlig leikende sinn. På en måte så tenker jeg at hun er litt i slekt med Siri Hustvedt sin hjerne. Sitter hun her borte.